Og det var da forslaget kom om faktisk å lage et monument, en statue, Ørjes første. Derfor så dro vi i gang, og vi fant kunstneren Børje Møster fra skulpturverkstaden i Florø. Han kom til Ørje og lagde statuen i begynnelsen av juli 2020, mens han bodde i bobil da på Ørje Torg. Og med hjelp fra ungdommer i Ørje forma han det vi hadde ideer om. Å avgjøre når gava nå er overrakt. Vi vil da herved få avduke gledessprederen fra Marker Teaterselskap. Vær så god, Theodor. Tusen takk for det. Nå får vi se. Jeg må nok flere tråte. Wow! Du verden. Greia her nå er at den kan vris. Så her, ja. Og peke på litt sånn morsomme ting. Det var rett og slett en flott skulptur. Ørjes første statue.